Jeg heter Christian, og jeg jobber i Easy Meeting, og det er vi som har utviklet Amigo. Vi synes det er veldig hyggelig at du har fått deg Amigo, og vi er sikre på at du kommer til å få masse glede ut av den. Jeg tenkte jeg skulle hjelpe deg med å komme i gang. Så må du bare huske at hvis du har noen spørsmål, eller det er noe du trenger hjelp til, så kan du ringe oss når som helst på 4000-4887. Når man har registrert seg som bruker av Amigo, så vil man motta noen SMS fra oss. Og i den ene SMS-en så vil du finne en lenke til hvordan du laster ned Amigo-appen til ditt nettbrett. Når du har lastet det her ned, så vil Amigo legge seg i lag med de andre appene på nettbrettet ditt. Sånn som hos meg her, så har den lagt seg oppe her, og du ser det har en ganske stor A i seg. Så den skal være ganske enkel å finne. Men trykk så på appen, og får beskjed om å logge inn. Der plotter man inn brukernavnet sitt, som er 6 siffer, det her har du også fått på SMS, og passordet som også kom på SMS. Hvis du også ønsker å ikke logge inn hver gang du åpner appen, så kan du huke av for husk meg her nede. Når du har gjort det her, så trykker du på logg inn. Så kan det ta litt tid før den kommer inn i appen. Når den da logger inn, så vil du finne de som er lagt inn som dine nære kontakter. Helt automatisk av seg selv. For å gjennomføre en videosamtale, så trykker man rett og slett på den grønne knappen ved siden av bildet på den du vil snakke med. Da vet jeg at Marianne er ledig, så da prøver vi å slå på tråden til henne. Og når hun da har akseptert samtalen, så står det at man tilknyttes til Marianne. Hei Marianne! Hallo! Hyggelig å se deg! Hyggelig å se deg! Ja, takk det samme! Vi skulle bare vise frem hvor enkelt det var. Yes. Ja, det var veldig enkelt. Ja. Vi snakkes. Det gjør vi. Hei. Og så for å legge på, så trykker man på den røde knappen her. Så enkelt er det å gjennomføre en samtale via Amigo. Og husk at hvis du trenger noe som helst hjelp, så kan du ringe oss på 4000-4887. Så skal vi se her om Marianne kanskje ringer oss opp igjen. Så får vi se. Ja. Der ringer Marianne, og for å akseptere det når Marianne eller noen andre ringer, så trykker man da på den grønne knappen. Og da starter også samtalen helt av seg selv. Der var hun igjen. Hei, ja. Hei igjen. Hyggelig. Det var veldig enkelt. Ja, så bra. Konge. Nei, men da snakkes vi snart. Det gjør vi. Ja, ha det bra. Ha det. Sånn, og så enkelt var det å gjennomføre en samtale og ta imot en samtale.